Men i hvert fall jeg klarte å gå til messen. Det er fint å vite mer om hvorfor vi kneler og sitter, hvorfor vi korser oss, hvorfor vi sier amen. Og litt som Pater sa, vi må også forberede oss på en slags måte. Og vi er ikke de eneste som må forberede oss. Så nå skal vi besøke Pater Josef og høre litt mer om hva prestene gjør for å forberede seg til messen. Hei, jeg er Pater Josef. Du ser kanskje at jeg har en sånn prestekjorte på meg. Men det er ikke sånn vi ser ut når vi feirer messe. Da skifter vi. Så noe av det forberedelsene prest gjør her i sakristiet bak kirken, det er at vi skifter. Da tar vi først på oss gjerne en sånn hvit skulderduk. Det er på en måte at vi dekker til de vanlige klærne vi har. For når vi skal feire messe, så er det akkurat som vi kler oss på Jesus. Så den hvite fargen er et tegn på renhet. Og så tar jeg på meg en sånn hvit kjole under, som dekker til. Og nå ser dere forhåpentligvis at jeg ikke ser noen ting av på en måte det jeg har under. Den hvite drakten, nå er jeg på en måte som en nydøpt, klar for å møte Gud. Og så skal vi ha på noen klær utenpå, som er den rollen vi har som prest. Det første tegnet på en prest, det er det vi kaller en stola. Det er ikke en sånn stol som du skal sitte på. Det er litt sånn rart ord fra latin. Men det er noe som henger rundt halsen, skuldrene. Og det som er litt interessant, presten kysser den først. Til minne om presteløftene, at nå jeg tar på den sånn. Han kysser korset. At ok, det er Jesus på korset. Det er det jeg skal være med og feire i messen. Så når presten har en stola på, et sånt bånd over skuldrene, det ligner nesten på et skjerf, men de har forskjellige farger, da er presten en representant for Jesus i liturgien. Og så utenpå så kommer liksom ytterplagget er en messehagel, og den dekker hele presten. Den er ofte litt sånn fint pyntet med et stoff med forskjellige mønster på. Her er det også noen gullmønster, og så er det et symbol her for Jesus. Og da er presten klar for å feire messe. Når vi er i kirken, så er vi i Guds hus. Det står også på noen av kirkedørene når vi går inn, så står det her er Guds hus og himmelens port. Og når vi katolikker så tenker vi, ja, men det betyr at Gud faktisk bor her. Og da ser dere kanskje at vi har i alle kirkene et veldig fint skrin. Og et viktig tegn ved siden av er det røde lyset. Og det er et bilde på at Gud bor her, og Gud er hjemme. Når det er et rødt lys, så betyr det at Gud er hjemme. Han er nå inne i det skapet vi kaller det tabernakel. Det betyr bolig. At Gud har tatt en bolig iblant oss. Gud bor her. Han er til stede. For inni det skapet så har vi Kristi legeme, det brødet som er allerede blitt forvandlet i messen. Det har vi i det skapet. Sånn at når man kommer inn i kirken så kan man møte Gud. Selv om vi ikke alltid ser det, at han er på en måte lukket døren. Men han er der inne, så er vi på en måte på besøk hos han når vi er i kirken.